Johan Remmen Evensen var ikke et av navnene som ble nevnt da Alexander Støkkel presenterte det norske VM-laget. På forhånd hadde det gått rykter om at han ikke ville bli å finne i troppen, men overraskelsen var derimot stor da romsdalingen annonserte sitt farvel til hoppsporten. Og dermed så velger jeg å gi meg i dag når kroppen sier den har fått nok, og ikke får til å prestere på det aller høyeste nivået som må til. Evensen sier han denne sesongen har slitt med å komme ned på idealvekta, og i stedet for å sulte seg til suksess, velger 26-åringen nå å legge opp. Evensen mener det verste blir savnet av lagkameratene. Det tyngste er egentlig å skulle forlate de gutta som nettopp har sånt der. Og ikke få lov til å være med på tur lenger. Lagkompisene viste støtte til Evensen da han forlot pressekonferansen. Hovedpersonen selv ga ikke intervjuer, men den nybakte idrettspensjonisten fikk bare gode ord av de rundt seg. Det er jo veldig trist, men også veldig forståelig. Første reaksjonen er jo at det er kjipt å miste en så god kompis som man reiser med hele tiden. Han følte at han ikke lenger klarte å bli verdens beste skihopper, og han er veldig glad i Vikersund og Vikersundbakken, og han har gode minner derfra, så han, som han sier, han vil bevare de minnene gjennom å slutte nå.